I denne hjelpevideoen vil jeg vise teknikkene jeg bruker for å hekle kantene på påsketøflene. Den første raden er lik som på hjertetøflene. Trenger du hjelp med fastmasker eller hemper, så kan du se hjelpevideoen «Hjertetøfler – hvordan hekle kanten». På den andre raden hekler jeg både kamtagger og bikåer. Hvordan jeg gjør det vil jeg vise nå. Kamtaggene har tre forskjellige størrelser. Forskjellen er kun antall luftmasker og kjedemasker, eller se teknikken lik. Jeg begynner med å hekle en kjedemaske i neste fastmaske. Så hekler jeg 7 luftmasker. Jeg snur og hopper over i luftmasker før jeg hekler 6 kjedemasker i luftmaskene. Jeg stikker nålen gjennom luftmasker, henter tråden bak, trekker den gjennom luftmasker og masker på heklenålen. Henter tråden bak og drar den igjennom. Da har jeg heklet en kamtag, og den fester jeg med i kjedemaske i neste fastmaske. Jeg merket at kamtagene er plassert mellom to riller rett over det glattstrikket området. Da vil jeg vise hvordan jeg hekler pikåkanten. Pikå 1 er størst. Her hekler jeg 3 luftmasker. Så snur jeg og hekler en stav i den første luftmasken. Jeg tar et kast på nålen og stikker nålen gjennom første luftmaske, henter tråden bak og drar den gjennom luftmasken. Nå har jeg 3 masker på heklenålen. Jeg tar et nytt kast og drar gjennom de 2 første maskene, tar enda et kast og drar gjennom de 2 siste maskene. Så fester jeg bikåen med kjedemaske. Jeg hopper over en fastmaske og hekler en kjedemaske i neste fastmaske. Pikå 2 er litt mindre enn pikå 1. Her hekler jeg 3 luftmasker, snur og hekler en fastmaske i den første luftmasken. Jeg stikker nåler gjennom den første luftmasken, henter tråden bak og drar den gjennom luftmasken. Så tar jeg et kast og drar tråden gjennom begge maskene. Igjen fester jeg pikåen med kjedemaske, hopper over en fastmaske og fester i neste fastmaske. Pikå 3 er enda litt mindre enn både pikå 1 og 2. Her hekler jeg 3 luftmasker, snur og hekler en kjedemaske i den første luftmasken. Jeg stikker nåler gjennom den første luftmasken, henter tråden bak og drar den gjennom luftmasken, og så videre gjennom masken på heklenåler. Igjen fester jeg pikåen med kjedemaske, hopper over en fastmaske og fester i den neste fastmasken. Da har jeg vist alle teknikkene jeg har brukt i rad 2 på kyllinghøne og hanekammen. Jeg håper du har fått den hjelpen du trenger. Lykke til med dine påskeprosjekter! For inspirasjon og ideer, følg oss gjerne på Facebook, Kongledesign, eller Instagram, Kongle by Sigrun heter jeg der. Flere hjelpevideoer og oppskrifter finner du på nettsiden vår www.kongledesign.no.